Hei folkens, og velkommen til første episode i år av iform.no Bodybuilding og Fitness Podcast. Jeg heter Andreas Adolfsson. Godt nyttår til alle dere. Håper alle hatt en fin jul og et fint nyttår. Til tross for denne forbanna corona, som jeg dritlei av, og det sikkert dere også. Så håper virkelig at det snart kan återgå til litt mer normale omständigheter. Jag vill starta idag med att fortälla att rätt för jul så hade jag en väldigt speciell upplevelse. Jag och fruen vi satt och så på TV. Och så helt plötsligt så märker jag synet på mitt vänstra öga. Det här kom helt plötsligt alltså. Så märker jag synet på vänstra öga börjar gradvis att försvinna lite. Det var akkurat som jag fick ett grått filter som liksom kom utifrån sidorna. Och det slutade med att till slut så såg jag bara genom en bitte litet hull på en måte. Och detta varte i en kanske 3-4 minuter. Och så var det bara eller så försvann det gradvis igen. Dagen efter när jag var på jobb så skedde akkurat samma greja, men då var det bara ja, ett minut kanske. Men då blev jag lite sån, vad är detta? Är det någon jävla starr eller ett land drit som börjar att ske? Så jag drog, eller jag beställde timer hos optikern. Drog dit och de checkade då allt av syn och tryck på öja och etc. Och allt var helt fint. Vi har ju... Jag har ju lite dålig syn, eller jag brukar läsebriller då, eller rättare sagt, jag ska, eller bör bruka läsebriller då, men jag gör det nästan aldrig. En sån undtatt när jag ska läsa små bruksanvisningar med bitteliten text, då må jag bara ha det. I vart fall, men hon ringte faktiskt till lägevakta, eller till någon öjeläge eller vad, och de ville att jag skulle komma in direkt, så de kunde få se på det här då. Och då blev jag bara, åh, vad är detta? För hon menade då att sån, i värsta fall så kan det vara tecken på att det är någon propp i huvudet eller något sånt. Då. Jag blev driträdd, drog ner till lägevakten och så satt och väntade lite. Kom jag in och så tog de då blodtrycket och då var det ganska höjt. Men det var mest sannsynligt då för att jag var dritstressad. Men i vart fall då så blev det inte gjort något mer där och då. De vidaresände mig då till eller de sa att de skulle vidaresända mig, men jag fick aldrig något klar besked där. Så dagen efter igen så skedde ju detta igen med öja eller med syne. Så ringte jag fastlägen och drog in till han. Och där kom jag in direkt. Fick då tog han blodtryck igen. Då var det helt normalt, för då var jag inte så orolig då. Men i vart fall han ringte då till sjukhuset, till neurologen var det väl. Och de ville då att jag skulle komma in direkt, för det var samma grej där då, att de befarat det, eller de vill checka då i värsta fall då, så kan det vara något väldigt allvarligt. Kommer in där och blir lagt i en säng och in på avdelning och full check av allt möjligt rart. Och jag blir då lagt in på neurologen samman med alla andra 80-åringar som låg där med slag och allt som var. Och där blev jag liggande mer eller mindre hela dagen. Och de fann egentligen inte något speciellt då. Men så blev jag satt då på väntelista till att få tagit sån här... Eller de skulle skanna hodet då. MR eller... Ja, MR och hodet var det. Men detta var ju då på en fredag. Och MR blev inte gjort i helgerna, så då måste jag vänta till måndag, och då såg de det inte så nödvändigt att jag skulle ligga inne hela helgen, så då blev jag skrevet ut, eller jag fick permission över helgen då. Och så kom jag tillbaka på måndag, får tagit den här skanningen, och så fick jag lov att dra hem, och så skulle jag komma tillbaka lite senare då. För att få snacka med läger då, som har sett på resultaten från den här MR:en då.
Och så när jag kommer tillbaka till avdelningen och ska möta lägen, så blir jag då tagit emot av en psykiplayer då på avdelningen. Och hon är så hygglig och liksom, hej hej, ja, du ska möta han och han. Ja, det stämmer. Ja, bara bli med här. Så fick jag ett eget rum och spurt om jag ville ha kaffe, om jag ville ha något till kaffen. Det var sån überhygglig. Så jag tänkte, fan är detta? Ska jag få dödsdomen då? Då blev jag seriöst lite stressad. Men så kommer lägen då till slut. Och han flirte lite och de fann ingenting på MR då. Det var helt tomt. Men han bara flajpade och var blis och kände att okej, det var inte nog. Så de fann heldigvis inte nog. Eller jo, det de fann då, det var att jag har tre små fläckar i hodet och på hjärnan räknar med. Och det kan de tydligtvis, eller fanns spurt om jag har migräner då, bara, eller att slita med det någon gång, bara nej. För det är tydligtvis något man kan se hos folk som har migräner då, att de har någon sån här fläckar då. Men det är aldrig något som jag har varit plagd med, eller jag kan självklart ha ont i hodet en dag, men icke något sånt våldsamt då. Men i vart fall, det de konkluderade med då, det var att jag har öjemigräne. Som tydligtvis då kan komma om det har varit perioder med mycket stress, kanske lite sömn. Ja, sån mycket i livet då. Och just december månad var jävligt mycket med. Det var upphussing, det var ny jobb, det var ditten och datten. Så mest sannsynligt därför. Och sen därefter, eller nå efter jul, så har det inte skett en enaste gång. Men det var jävligt snålt. Men i vart fall det som jag, vad ska jag säga, som jag verkligen satte pris på då, det är hur jävligt bra psykevården är här i Norge och hur otroligt gott man blir tagit emot och hur grundig och nöjaktig de checkar allt. Och det var liksom rätt in. Det var inte någon väntetid, ingenting. Så all heder till psykevården alltså. Det är helt otroligt bra. Så vi har det jävligt bra här i Norge alltså. Nog om det. Jag var lite sån småtrött i morgon idag, så jag tog mig i tillägg till morgonkaffen, så tog jag mig en dubbel pre-workout. Och det känner jag nog att nu börjar jag bli lite sån här stirrig och pulsen börjar gå upp här. Så visst är det hör att jag pesar lite, så är det på grund av det. Men vi hoppar vidare vi hade ju rätt för jul, så körde vi en dubbel giveaway av Big 100 Bar, en äske med slike från Proteinfabriken. Vinner av det blev Linn och Olaug. Gratulerar till dere. Dere blir kontaktade på melding. Och vi kör ju självklart en giveaway idag också av en slik äske. Så om du har lust på att pröva att vinna en sån, så tar du och delar denna episoden i storyn din på Instagram. Antingen från Spotify eller från YouTube eller från Apple Podcast eller vad du nu brukar. Och så taggar du proteinfabriken-no, du taggar iform-no och så taggar du mig, andreas-iform.no. Så kanske du får en sån tillsänd i posten. Dagens gäst är en karl han är väl upprinnelig från Tromsö, men bor i Trondheim, tränar på Kalibergym och han heter Mattias Fjellheim. Då säger jag välkommen till Mattias Fjällheim. Tack för det. Gott nytt år. Gott nytt år, förresten. Du har fått slappa av lite i sån i jul, eller? Ja, egentligen inte. Jag har egentligen varit fullt kör med jobb och träning och mycket mat då. Ja, mycket mat som ska lagas och mycket annat. Ja, absolut. För vi går vidare så kan väl du bara ta en kort presentation av dig själv. Ja, sannolikt. Jag heter då som sagt då Mattias Fjellheim. Bor då i Trondheim. Har nu
konkret nu i fitness/bygging nu sedan 2015. Och konkret sist nu våren 2018 i Classic. Så det är väl ett comeback, om vi kan kalla det, efter kvart. Ja, inte sant. Sist, sist jag snackade med dig, det var ju i 2018, om jag inte husker fel. Vi körde en liten filmreportage. Och ja. Då var väl planen att du skulle stille enten i 2019 eller 2020. Ja. Men det blev inte så mycket med det. Nej, det blev inte det. Jag hade en liten plan att stille våren 2020 då. Men som de flesta känner så var det inte något av det då. Nej. Var så, du, begynte du på uppkörning eller? Ja, jag startade som smått bara i januari. Och då, men jag såg ju allerede efter 3-4 veckor hur ting begynte att ändra sig runt om i världen. Och det kom ju ganska kjapt. Mm. Så droppade egentligen ut lite före var där. Ja. Alltså det var ju något sånt att du körde på fram till att det bara var 3 veckor igen eller något sånt. Så som många andra upplevde att allt blev avlyst. Du... Nej, jag gjorde inte det. Jag såg den egentligen komma. Ja. Egentligen sånt som nu till vår nå egentligen. Så, ja. Mm. Ja, nu blev ju, nu såg jag om det var igår förbundet la ut att nu är allt, hela vårsäsongen avlyst här i landet. Ja. Ja, det är ju lite kedligt, men det var ju som förväntat. Ja. Med tanke på hur det ser ut nu. Ja. Både jag och de utövare har haft det var nu. Vi var ju allerede och back ut för 1-2 veckor sedan. Mm. För jag skönte vi och liksom. Det, ja. Det ser ju inte väldigt lovande ut. I hvert fall sør på nu. Nei, fy faen. Her er ille nå, altså. Her er skikkelig ille. Ja. Hvordan er det i Trondheim nå? Er treningssenteren åpnet, eller? Det er vel det? Ja, det er åpnet for fullt. Ja. Det eneste regelen vi har, sånn sett, per nu, det er 2 meter avstand. Ja. Så det er egentlig ganske greit. Det blir jo selvfølgelig litt begrenset av hvor mange folk du kommer inn i samtidig, da. Men 2 meter avstand. Mm. Men herregud, vi har sluppet billet unna, sånn sett. Gjennom hele perioden helt siden jeg ringer opp meg igjen i jordsommer da. Ja. Ja, for dere har ikke vært nedstengt i det hele tatt etter sommeren? Nei. Nei. Det virker som om man kanskje har begynt å skjønne litt opp i styret her hvordan ting fungerer med smittevern på grunn av sånt. Det er lite smitte. Ja. Jeg satt jo og følte med veldig mye når man hadde her møtene da, på nettet, og det så lovende ut hele veien, egentlig. Så, ja. Fornøy med det. Det er jo ikke alle som er like heller, for å si det sånn. Nei, fy faen. Nei. Jeg så bare nå på nyheten her i morges, da, nå i natt, så hadde politiet da, i Oslo da, vært og avbrutt masse fester. Folk driter i det, ikke sant? De gir så faen. Ja, det er helt betydende. Så... Det har vært mye sånt her, også, mye fasting og sånt. Det er jo det som ødelegg. Det er det. Heldigvis, eller alle gym i Oslo og helt ned nå der jeg bor i Drammen er jo stengt. Mm. Men heldigvis da så har vi jo et gym i Holmestrand som ligger litt sør over til da. Som fortsatt er åpent, bank i bordet, så bare håper de bare holder seg åpent. Ja, det er en del folk som har blitt å trene der. Ja, er det mange? Det er mange Oslo-folk som har kjørt til Holmestrand. Ja, det kan være skjønne godt. Jeg har ikke gjort akkurat det samme situasjonen der. Ikke sant. Ja. Hva gjorde du da når det var stengt i våres? Fikk du trent noen ting da, eller? I Trondheim? Ja, jeg var egentlig ganske heldig der. Eller jeg og Mats, da, han som var dagleder på Kalibe før. Vi trente jo først litt ute i Tysteparken da. Ja. Bare litt sånn skint og dips og liksom enkle strikkøvelser, som man kaller det. Og allerede etter et par tre uker så fikk vi bygget opp et lite sånn hjemmegym i en garasje til en kompis da. Ah. Både med knæbøyrekk og benkpress og maskløs og faktisk beinpress, leg extension, leg curl og kabel, skinn og så der. Fikk ganske greit. Jeg var heldig der. Var yes. Ja, da fikk du trent gjennom hele greia da. Ja,
må bare tenke litt annerledes og gå litt back to basics. Ja. Men jeg lærte mye på det, veldig mye egentlig. Det trenger ikke så mye hokus pokusøvelser. Det er mye stort med stang og litt enkle ting også. Det er det. Man lærer seg i hvert fall å sette pris på gymmet. Ja, herregud. For det er jo ikke, det er ikke bare det å liksom ha selve gymmet med alt utstyr, men det er også det å ha det sted å gå til, møte alle mennesker, det sosiale, ikke sant, alt rundt det. Ja, det er jo egentlig det jeg merket mest under den forrige nesten, den første da, at det sosiale livet, det gikk jo rett i blått. Ja, ikke sant. Hva man enda med introvert enn det man allerede er. Du har ju konkurrerat i, eller du startade ju i Athletic Fitness och så blev det Classic Bodybuilding. Ja. Vad är planen nu? Blir det Classic Bodybuilding igen eller blir det Classic Fysik? Det är ju skulle säga si att per nu, men det ser ut som att då klarar vart i Classic Bodybuilding tror jag blir lite fort. Det tror jag ja. Men det hade varit artigt att försöka skvisa sig ner en sista gång bara för att få en liten revansch. Jeg var ikke veldig fornøyd med det forrige resultatet. Men jeg må bare ta det etter hvert. Jeg går heller etter lukken enn å gå etter en klasse. Så får man bare se når det begynner å nærme seg kanskje et par-tre uker om det er vits å legge inn siste giret for å presse vekt, eller man skal bare gå opp i klassisk fysikk eller noe annet. Du sier du var ikke, eller du sier at du vil ha revansj. Hva var du ikke fornøyd med da sist gang du stilte i Classic? Nei, for det første så følte jeg at jeg var egentlig alt for liten størrelsemessig. I mitt hodet så stiller jeg en visse krav. Når jeg skal forstille bygging, så er det bygging, liksom. Det var mye som ikke helt etter planen på oppkjøringen der, og så blir jo resultatet deretter. Ja, hvor mye veide, eller hvor mye kan du veie, og hvor mye veide du da siste gang? Jeg prøvde å satt og googlet litt i sted på vekta mi. Så går det etter høyden jeg egentlig skal være da, som er 1,75. Så kan jeg veie cirka 79, det er vel pluss 4 eller pluss 5, kanskje 79-80 kilo i kraftig bodybuilding. Og sist på Sandefjord Open, som jeg sikkert da i 2018, da veide jeg inn på 72, kanskje. Men da hadde jeg nesten ikke spist og drukket hele dagen, for jeg var fortsatt litt nervøs til vekta, for jeg veide akkurat på vekta samme dagen jeg dro herifra. Nå var det tydeligvis feil med den vekta. Ja, ikke sant. Ja. Men så formmessig, var du fornøyd med selve defen? Ja, selvfølgelig, det var jo ikke kanskje ikke en annen serverdig, men det var helt greit. Det var egentlig størrelsen jeg var minst fornøyd med, kanskje poseringen også. Det er jo kanskje noe jeg innsett i senere tid at posering er key. Det ser ja. Eller det er mye på fripprogram og sånt da. Det har begynt å ta mye mer seriøst da, kjenner jeg til. Er det noe du trener på nå off-season også, posering? Ja, jeg føler at jeg ikke trener nå posering off-season, så blir det stiv og du får ikke til å sette poseringen skikkelig. Og det er også en liten motivasjon til å holde formen som noenlunde grei da. Og skal man bli god posere, så må man posere hele tiden. Det kommer dem som vinner Miss Olympia år på år. De poserer noe hver dag for det om de kan det. Ja, det er sant. Det er sant. På tale om å holde formen noenlunde grei off-season, jeg må si at du holder veldig god form off-season. Ja, prøv nå å se ut som folk. Det er selvfølgelig litt opp og ned der også. Man er fort litt fløsatt i ansiktet av og til, men det er noen del av gamet. Eller. Ja. Skal man stygg, så må man stygg. Ja, ikke sant. Ansiktet er vel for så vidt greit å bli litt pløset i. Ja. Det er vel kanskje litt genetisk også. Jeg har jo veldig høy forbrenning. Det er ikke sånn at jeg jobber veldig hardt for å holde formen, men prøv nå å spise greit. Tar det litt ekstra her og der når jeg følger for det. Ja, jeg vet du spiser, for jeg regner med at du spiser like mye fortsatt som du gjorde da når vi snakket sist for 2 år siden. Ja. Jeg har ikke akkurat kuttet på maten her. Det går en del maten her, ja. Det. Og hvor mye ligger du på, cirka? Jeg
akkurat nu jag täller inte kalorierna från 100%, men tippar ligger tätt på 5000 akkurat nu. Och det är ren mat. Ja, det är ren. 80% är ren mat då, man får kolla, och det blir lite extra i helgen eller kanske en gång i veckan idag. Mm. Men problemet jag har så kommer jag gärna hit på lite extra hotell när det passar sig. Men fan, det är mycket mat alltså. Ja, det är det. De flesta kan ju kanske vara lite sunda och bara, det må vara gott och spisa så länge av, men det är det inte. Det är inte det. Det är som han Ole Christian Våga säger, att hans superpower, det är att han kan spisa stora mängder mat, för det kräver sin man att trycka in på de mängderna där alltså. Ja, det gör det. Absolut. De flesta kan inte spisa det på tre dagar och då blir det stopp. Och det är också något jag har prövd att lära folk i senare tid. Du kan liksom inte gå från 2-3 till skulle rätt upp på 5000. Det är något som har byggts upp över tid. Det tog mig lång tid för att klart att ligga hem på 5000. Ja. Appetiten ska ju följa efter. Du får skida 5000 till att köra appetit. Det är inte chans att ha det. Nej, exakt. På tal om de mängderna där, för du har inte alltid spist sånt. Men så fick du besked av den gode Edmund Johansen att du måste spisa mer. Ja, jag måste ta mot honom. Hur mycket spiste du för det då? Eller vad låg du på då? Jag låg inte sån kämpelåt, men det var väldigt ujämnt då. Det var kanske inte så mycket kontinuitet i överskuddet, som du säger. Jag kunde plötsligt spisa 3000, spisa 4000 och så... Gick ned på 3000 igjen, det var veldig sånn opp og ned da. Mm. Det var kanskje ikke matvis, det var på topp, jeg vet ikke. Det er jo begynne om år siden, siden flyg. Men da når du, eller da når du snakket med han, høyde du opp kalorierna veldig mye direkte, eller gikk du da gradvis opp? Akkurat rett etter jeg fikk beskjed, så gikk jeg kanskje ganske fort opp. Men så innså jeg at jeg må bygge meg litt opp der. Appetitten og matlysten gikk jo litt i data til en uke bare. Så prøvde å øke med kanskje et par hundre kalorier i uka, og så måne porto på 5000-ish. Og merkte du noen forskjell på treningsresultatene? Ja, herregud. Det er jo en helt annen verden, egentlig. Man kan trene så hardt man vil, men spiser man ikke nok, så skjer det ingenting. Ja, det er god tryck hele tiden, og sjelden at du har noen nedperioder på trening egentlig. Så det fungerer utmerket, tror jeg. Og sånn vektmessig, hvor mye har du klart å legge på deg siden den tid du begynte å spise sånn ordentlig? Jeg husker ikke helt hva jeg veide. Jeg veide kanskje, jeg lå kanskje på rundt 93 på tiden der. I morgen så lå jeg på 104 da. Ja. Och det har gått jämnt och trött upp över hela vägen eller? Ja, men det går ganska jämnt. Det gick ju lite fort i starten då sina uppförkalorien och drastiskt. Men efter det så har det gått ganska stabilt har det. Så självklart efter en cheat på lördag så faller jag fort upp ett par kilo dagen efter på, men ja. Det ja. Men har du klart att hålla den fett, för du har väldigt låg fettprocent sån off-season. Du är i skicklig god off-season form. Men har den hållit sig relativt jämn då till trots för att du spiser eller har ökt kalorierna så mycket och att du spiser så pass mycket som du gör? Ja, den har kanske det. Jag har kanske gått upp lite men jag är så pass heldig med att jag har väldigt jämn fettfördelning på kroppen. Så det är liksom inte så att allt lägger sig på magen väldigt jämnt. Då visar det sig kanske inte lika gott att man har kanske lika hög fettprocent som andra som har kanske lite mer mage eller lite mer ett eller annat. Det är sant, det är sant. Men lite mer det har nog blivit, det blir inte att undgå. Nej. Det är nog grejt. Ja. Just det med fettfördelning, för det vet jag personligen, jag har ju väldigt lite på beina. Men alltså allt runt midja och framförallt på ryggen, ikke sant? Och man ser det så jävla tydligt. Där, ja. Så, ja, det är ju... Ja. Jag är lite missunnelig där på att du har jämnare fettfördelning. Ja, men det är ju lite sånt till mig också. Jag kan ju ha fortsatt stripe i kods och så ser ju hamstringen ut som ja, något helt annat. Ja, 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 inte sant.
Så det är kanske mest baksida kroppen när jag håller mest på, vad kan jag säga. Mm. Ja. Träningsmässigt då? Där vet jag du har prövd allt möjligt försäljning. Ja, jag har varit inom det allra mesta nu. Det är nog ganska likt egentligen som jag gjorde förra gången jag var filmad egentligen. Jobbar stort sett upp till ett väldigt tungt toppsätt där jag kör helt till huset. Så tar jag ett sätt till där jag droppar ner lite vakt och kör kanske, inte dubbelt repsantal, men runt där är det på. Mm. Lite. Jag fortsätter till failure. Du kör alltid till failure? Ja, på jobbsätten så är det alltid till failure. Mm. För det här kör ett så lite sätt då, kan du säga. Att de sätten man har, de må liksom utnyttja gott då. Mm. Så jag tror att det funkar väldigt bra kontra massa volymträning som jag har hållit på med förr. Där det var liksom kände sätt ben på jobb och fick ju nästan PB rätt på. Ja, ja, inte sant. Mm. Ja, hvordan kan en beinökt se ut nu då? Med övelser och sätt och så? Ja, jag har ju blivit stor fan av klustersätt nu då. Ja, där. Mm. Och så kör jag startar kanske övelsen med en, eller också med en liten övelse som enten leg curl eller leg extension bara för att varma lite upp. Kör kanske jobba upp ett tungt toppsatt där eller ett klustersatt. Där kör jag runt 8-10 reps och så kör jag runt 4-5 eller sånt efter det då. Om jag ganska kort. Så går det över till enten benpress eller en hack. Då gör jag nästan akkurat det samma egentligen på reps och kör jag upp ett tungt klustersatt och så droppar jag ner lite satt allt på med lite lättare vakt. Så det blir ofta knäböj efter det. Där jag mot ett tungt sätt på kanske 6-8 reps. Och bara kutta den där. Så är det ett par fluffer att ta till efter det här. Det brukar vara det. Ja. Mer på. Och där, du säger du jobbar dig upp till ett toppsätt då. Men på de sätten där du jobbar dig upp, där går du inte till failure. Nej, inte det hela tatt. Nej. La oss säga toppsättet på 8 reps. Kör kanske bara 3 eller 10 reps på vi uppover. Ja. Bare for å vende meg til øvelsen og la nervesystemet kjenne litt på vekten på det oppover. Mm. Så tar han helt til huset på det ene startet. Mm. Mm. Da prøver jeg å holde progressive overload hver gang. Gå litt tilbake til det prinsippet. Det er det som funker best, mener jeg da, for å gro. Det er å bli sterkere, rett og slett. Du må ikke kjøre så mye en eller to år, men bli sterkere på det representantet du kjører. Da. Ja. Så enten då lägga på lite vikt eller att du kör en rep till. Ja. Mm. Ja. För att öka så gott jag kan utan att det går ut över teknik och utförelse. Det är egentligen viktigt. Det är inte viktigt att öka bara för att öka. Nej, inte sant. Kör du både med baksida och framsida på benökt eller? Ja, stort sett. Jag har ju 2 benökt. Den ena är kanske lite mer prioriterad på hämtning och den är lite på kods, men jag kör bägge. Okej. Jag får hålla det som det ser ut nu. Ja. Kör du alla muskelgrupper 2 gånger i veckan eller kun benen? Nej, det var det lite. Jag har ju en rullerande split. Någon vecka blir det 2 gånger med det och någon gång blir det 2 veckor med det. Kör en slags 4 split nu då. Gör det. Så det roterar va, så tar jag en vilodag där följer det behov egentligen. Mm. Det blir ofta vart prov på 1-2 vilodagar i veckan, vart fall en då. Det är ju när du vilar när du gror. Ja, inte sant. Mm. Men är du lite sån att du har problem med att ta dig fri eller att du helst vill gå på träning till trots för att du kanske hade haft gott av en vilodag då? Ja, man vill ju alltid få på träning. Man satt ju pris på gymmen när man först har den. Men jag prövar att tänka på att ta vind. Det är kanske något jag blir lite flinkare på i senare tid. Så får jag eller brukar det vilodagen på andra sin jobb eller coaching eller något sånt då. Prøv å bruke tiden på det da. Enten så far bare på gymmet på kontoret og bare satt meg og jobber litt der. Får han i hvert fall litt sosial innsikt i løpet av dagen. Ja, ikke sant. Ikke sant. Sånn utenom treninger, har du, eller beveger du deg mye? Går du mye, eller har du relativt stillesittende hverdag? Jeg har jo en ganske aktiv jobb da. Jeg jobber på Storkers da. Så vet du det, den butikken der. Det jo, ja. Vi har tilknytt. Askolagret da, så veldig mye løfting og bæring og stabling og falla og løfting hele dagen egentlig. Åja, ja.
så beveger meg nok, ja. Burde kanskje kjørt litt kardere siden av bare for å hjertepumpe i gang, men jeg beveger meg nok. Gjør egentlig det. Ja. Ja, ja, da får du forbrent. Det er klart, da trenger du mye mat ja. når du er ja, i bevegelse, ikke sant? Ja. Sånn, hvis vi går tilbake i tid, for du er opprinnelig fra Tromsø, ikke sant? Ja. Hvor lenge har du bodd i Trondheim? Flyttet hit september-oktober 2016. Det var midt i peakweeken for NM i 2016. Jeg sitter i AS i Trondheim. Så var det 4-5 dager før NM. Riktig. Og utifrån vad jag har förstått så var det på grund av träningsmiljö i Trondheim som du flyttade dit? Ja, det var väl största delen av grunden i alla fall. Mm. Det är utifrån en grej träningsmiljö i Tromsø också. I alla fall i senare tid har jag sett att det blir bättre. Men det kan inte sammanlignas med henne. Det är något annat, ja. Hur länge hade du tränt vad ska jag säga? Seriöst i Trondheim då eller i Tromsø för du flyttade? Startade väl jag var ju i försvaret 2011 till 2012 runt där tror jag. Det var där jag började ta upp träningen väldigt seriöst då. Lite att steppa upp lite. Det var väl efter jag såg om Thomas Gjelde då när han vant NM i AF i sin tid då. Jag tror att det var ju något som var uppnåeligt då. Och allerede da begynte jeg å bli motivert for å konkurrere nesten med en gang. Så har jeg trent målbrett og motet nesten hele treningskarrieren, kan du si. Ja. Jeg har byttet på timen ganske fort. Ja. Fikk du noen hjelp sånn i oppstarten, eller kjørte du bare på eget inch, kjørte det du følte var riktig, eller? Ja. I hvert fall første, hva kaller det seriøse treningsåret, så gjorde jeg det nesten selv. Nesten mye artikler både på form og fitnessbloggen som var tilbake i sin tid, og treningsforum og sånne ting. Prøvde å jobbe opp den, og eget. Så tok jeg kontakt med mann Thomas da, rundt 2013 eller sånt. Begynte å få litt coaching der. Jeg skulle egentlig stille høsten 2014, men jeg ble utsatt til våren 2015 da. Ok. Og startet hele opplegget da. Ja. Og sen når du først kom til Trondheim da, ble det en helt ny verden sånn treningsmessig sett, eller? Ja, det var jo det, absolutt. Det var et helt annet miljø. Vi har ikke å trene likesinnende. Det var ikke flertall av dem i Tromsø, for å si det sånn. Det var absolutt en ny verden, ja. Der følte man seg hjemme fra dag 1, egentlig. Vi er jo som en liten familie oppe der. Og det å stå på scenen første gangen, da, hvordan var det? Jeg husker egentlig ikke så mye av det første minuttet. Det var jo sånn for åpen, da. Akkurat scenopplevelsen, jeg husker faktisk ingenting av det, var nesten helt borte. Jeg husker jeg stod backstage og var nervøs som bare, ja. Det var litt svårt etter det. Ja. Men begrepet par uker senere, det gikk jeg veldig bra. Da trivdes jeg som bare det. Det ga blod på tannet. Hvordan gikk det første gang du stilte da i atletikk? Jeg husker egentlig ikke resultatet i Sandefjord. Jeg tror det var femteplass på Oslo GP i hvert fall. Samme sesongen. Ja. Det var vel den fjerde i 2016-15, da. Det var vel den fjerde femte på Sandefjord Open i bygging i 2018 år, da. Ja. Ja, det var det vanlig bygging, eller var det klassisk bodybuilding? Ja. Ja, ikke sant. Og nå da, hva målet videre, eller har du satt deg noe sånt langsiktig mål? Har du noen sånn proffambisjoner eller noe sånt? Det hadde vært alltid en gang i fremtiden å være proff. Det var vanvittig mye som kreves. Det er det jo. Og må bare ta det litt når det kommer. Jeg må se hvordan jeg plasserer først i konkurransen her, da. Være litt realistisk. Men selvfølgelig, det ligger jo og gnegg litt i bakhodet. Det gjør det. Absolutt noe jeg kunne tenkt meg. Så får du se om det blir NM til høsten først. Bare starte der. Og ta ting der. En teamkollega till dig, han vant ju overallen på NM som var. Ja. Det så bra ut det. Ja, absolut. Han gjorde en kjempegod. Det gjorde han fint. Gjorde det. Veldig bra folk. Imponerende. Artig å se på. Fortjent det. Absolut. Du säger själv att du driver lite med coaching och sånt.
Har du många utövare som du följer upp? Jag hade ju två som skulle till nu till våren då. Som är nu då. Så har jag håll till nu på sikt om det blir hösten nu eller om det blir nästa år. Det är lite svårt att se akkurat nu då. Något som ting är. Mm. Men det blir ju som 4-5 stycken totalt akkurat nu då. Jag prövar inte att ta på mig så många. Det är ju inte om jag kan leva. Det är ju mest där för att få till till Mm. Ja, det var lite ändringar i struktur på kaliber nu för en stund tillbaka och då var det lite lite ledigt. Ja. Men är det sådana som har lyst att ställa i bygging som du hjälper då, eller är det bikini och allt alla möjliga klasser? Det är väl akkurat nu så är både bikini men fysik, klassik och wellness/bikini. Lite utsikt på den där. Ja. Är det stor forskel att följa upp en bikiniutövare i sammanhanget med en som ska ställa i bygging? Nej, egentligen inte. Jag kör nog samma stil på hela gången. Det är egentligen funkar ganska bra. Ofta så följer jag jenter lite enklare och coach för de gör det du säger. Du ställer inte så många spörsmål. Nej, vi karlar, vi har ju alltid något att komma med expertråd och sådana ting. Kan bäst själv. Ja, verkligen alltid bäst själv. Jag kommer ju känna mig själv igen där. Där skönner du det gott. Så det är absolut enklare som sätt att coacha jenter. Ja. Vi är kanske inte hobbypsykologer till, men det är enklare. Artigt. Mm. Jag var med dig själv. Du har aldrig brukt någon coach eller någon sån? Ja, så hade jag coachat till teater och fick jag hjälpa honom Thomas. Ja, ja. Så har de fått lite tips och tricks här och där när jag sitter i bygging sist och fram till nu så har jag så att jag kört allt själv. Jag får lite hjälp här och där, lite av Edmund och fick lite hjälp av Amir och det lurar också faktiskt en liten period. Ja. Inspelar, men egentligen där är det med klustersatt och sådana ting. Mm. Men per nu så kör jag allt själv. Mm. Och nästa gång du ska stilla sån dietmässig, där gör du allt sen och du har så pass koll på vad som fungerar för dig och sånt. Så är det något sådant förlopp i alla fall. Får ta lite så det kommer, men jag har några par extra öar som följer med lite. Se att jag inte drar på för hårt eller lite för lat. Mm. Det är ju rätt att ha. Men sen utan vi kör själv förlopp. Får vi se. Känner du sig själv bra? Jag tror det är viktigt att ha lite djur på sig själv också. Jag följer väldigt många som är måste lite förra avhängig av coachen hela tiden. Man måste stole lite på sig själv och sin egna avgörelse och pröva ut det ting. Man vet ju inte hur det funkar för du prövar det. Nettopp. Det är något vi anbefaller till alla flesta egentligen. Mm. Just det du säger där, akkurat detsamma säger Jörgen Corneliusson att folk bör vara mycket flinkare och törre och stole på sig själv. Ja. Och just det att gå på, eller vad ska jag säga, och gå på en diet, det är ju inte raketforskning. Nej, det är ju inte det. Alltså, i mitt hod så är ju uppkörningar, eller diet, det är ju enklare. Det är ju bara att kutta mat, liksom. Spis lite mindre mat än det du tar in. Ja. Så går du ner i vekt, liksom. Det är inte något. Jag skulle fortsätta överkomplicera det nog väldigt. Mm. Fancy matvara och måltidsmönster utan någon av världen och allt möjligt rart. Håll det enkelt, så funkar det. Ja, det är sant. Men det som du sa i stad är det och kanske ha ett par extra öjne som säger att man inte går för hårt för det. Man vill ofta på det så, jag vet själv att, fan jag kör nu och kör jag på lite extra, inte så att kutta maten ändå mer. För det är liksom inte något problem att pressa sig extra, men ibland kan det bli för mycket av det också. Ja, absolut. Det är ju där det ligger. Det är i mitt tillfälle. Jag må hellre hålla sig igen än att jag må dra på lite egentligen. Ja. Man blir jo blind på seg selv, man ser seg selv spille hele tiden, og plutselig står med et bra lys den ene dagen, så kommer et annet lys den andre dagen og får panikk og prøver nye ting. Og sitter og googler litt ting man ikke skal google. Ja, nettopp. Ja, fy faen. Ja, man blir helt tullig, altså. Ja, fy faen. En annen ting som jeg har lyst til å spørre om, det er, jeg vet jo når Edmund gav deg litt tips da, i forhold til kosthold og sånn, og spiser mer, ja. Så menar jag huska att du sa att du började att spisa mycket fisk, vit fisk. Ja. Jag spiser ju kanske inte så väldigt mycket vit fisk nu, men det är ett fint råd att ta med sig. Du fördöjer väldigt lätt för det kontra rött kött, vitt och sånt ting.
da er det veldig lett å kanskje ta seg et nytt måltid igjen en time til to timer senere. Da får du ned, mer mat ned på sikt. Ja. Bare på en måte kalorier der det var, så er du mett i fire timer. Ja. Så det er absolutt et godt tips. Ja. Ja, for just for har du spist karbonadedeg, for eksempel, du holder deg jo mett mye, mye lenger enn du gjør om du har spist for eksempel kylling eller hvit fisk, da. Absolutt, absolutt. Mm. Akkurat nå spiser jeg mest kyllingfilet, egentlig, på de hovedmåltidene. Spiser jeg biff dine tid etter trening. Mm. Ellers er det ganske litt på lyggen om morgenen. Ganske standard, egentlig. Mm. Enkelt og greit. Og det med... Da når du legger inn sånn skitmåltid, så å si, er det i tillegg til den vanlige maten, eller er det i stedet for? Ja, det varierer litt, egentlig. Det er stort sett i stedet for, egentlig. Det er kanskje det er stort sett etter trening da, på kvelden, da. Da har det måltid. Mm. Det kan være hva som helst, om det er 100 biter sushi, eller om det er... Lasagne, pizza, burger, mye forskjellig. Fedora leverer det meste nå. Ja, ikke sant. Ikke ja. Sant. Du trener 4-split nå, sa du. Eller du har kroppen opptatt på 4 dager. Ja. Hvordan ser den splitten ut? Du har bein på en dag? Ja, kan du starte med den ene økta, eller det blir jo kanskje 5-split, den tenker jeg om. Den ene økta, første økta, det er en push-økt. Da har jeg to rene brystøvelser, to skulderøvelser, altså en slags hybrid mellom skuldre og bryst. Mm. Da har jeg 3 øvelser på triceps. Det er noe. Prøv å få opp armene litt ekstra nu. Og så er det jo dag 2, det er rygg og biceps og baksiden skuldre. Den samme oppsettet der, som på kjøkket egentlig. Så har jeg benøkta, den har jeg nevnt i sted. Og så har jeg en ren bryst og armøkt. Mest kanskje hamstring og enda litt rygg på dag 5 da. Okay. Kanskje litt fort. Hovedsakelig hamstring og rygg. Kjører du markløft eller? Vanlig markløft? Ja, det kjører jeg på dag 2 på rygg. Ok. En fin øvelse. Den kommer nok ikke dere ut uten den første. Nei. Just med tanke på ryggen, hvor mange øvelser har du på den? Ja, det blir vel cirka 4, kanskje, på den første ryggutgaven. Og hva slags øvelse? Det er jo litt det samme som på beinøkta, at det starter med en litt lettere øvelse der, for å varme opp og få litt blomløp i lett og alt sånt. Mm. Det er ofte en nedtrekkvariant, eller sånn lett fullover med sånn tau. Så går det over på ganske tung sønnroing. Og enda en roøvelse, enten om det er i kabel eller maskin. Ofte en roøvelse med brystbøtte, hemmestrengt av noen slag. Så blir det et ganske tung mark, og så kjører jeg enda en nett situasjonsøvelse, og så blir det litt faktisk skulder og biter. Fløff, etter det da. Fløff? Pumpetrening, tingtrening. Ja. Du sier du kjører markløft litt ut i økt, eller da etter du har kjørt en god del øvelse først, og sammen med knebøy, det kjører du ut i økta. Mm. Hvorfor starter du ikke med de øvelsene? Nei, det er jo mest for at kroppen har fått sine påkjenninger opp igjen årene med tung trening, og da er kroppen nesten god og varm og klar til å kjøre, og jeg synes det har funket utvilsomt mye bedre for hypertrofi i hvert fall som muskelverk. Selvfølgelig skulle det bli styrkeløfter, så er det kanskje ikke det veien å gå. Mm. Men jeg blir fortsatt sterkere for hver økt nesten i både bøy og mark. Så jeg synes det funker mye bedre for min del. Du kjører ikke her med i 3 og sånt lenger. Nei. Vi er mest 6 og 8 og kanskje 8-10 rest, egentlig. På grunn av mark og bøy. Mm. Det funker veldig bra. Ja. Har du hatt en del skade tidligere da, som gjør at du gjør på denne måten i stedet for? Ja, jeg har jo spesielt knærne mine er jo ikke like gode som de var før. Jeg har jo jumpersnitt på begge knærne. Ja. Så det er klart en stort sett årlig sjakk med god tøying og oppvarming og litt massasje og litt sånne ting. Mm. Men det kjenner ut litt, ja. Gjør det. Så har han hatt et par skinnestillinger bak i ryggen da, opp igjen årene. Men det er mest tidligere da. Det er ikke noe som har skjedd i senere tid. Men det merkes noe enda. Ja. Det er fort
Få fort pumpe i korsryggen og bli fort stiv der du holdt og sånt. Så må være flink til å tøye mye da. Ja. Absolutt. Ja, er tøying du bruker mye tid på, eller? Ja, prøv å være flink på det. Ja, det. Og litt, litt før og litt etter. Det jo kanskje ikke det beste å tøye før økse og før muskelvekt, men for å kunne kjøre det, så må jeg tøye litt. Da er jeg flink å sykle litt først og få litt blomløp i benene, så det ikke helt kald når jeg begynner å tøye. Da kan du fort lyke noe. Ja. Ja, ikke sant. Sitt ofte på sykkelen et kvarter for den, også for rygg og mark. Men har du også sånn på morgenen når du står opp at liksom det tar en stund før kroppen vil våkne ordentlig og er sånn stiv og vondt overalt og... Absolutt. Ja. det å få på seg sånn på morgenen, det jo et prosjekt i seg selv. Ikke sant. Og jeg jo ganske treg om morgenen, så det ofte at jeg må bare hive på med sånn og springe på jobb. Å, ja, ja. Og det er ikke ofte det beste, nei. Det er det ikke. Du liker å sove lenge? Eller du sover gjerne helt til at du virkelig må stå opp? Ja, gjør det. Det fort litt travlt om morgenen. Ja. Da spiser du ikke før du går på jobb, eller? Jo, jeg prøver det 9-10 ganger, så prøver jeg det. Det blir jo bare hives av grøten fort som er det. I verste tilfelle, så må man bare hive hele grøten i en blender og bare drekke seg på etter jobben. Ja, det funker det, altså. Maten skal ned. Ja, fy faen. Ja. Har du lang... Jeg kunne bli litt mykere der. Har du lang vei til jobb, eller? Nei, kan jo gå dit på halvtime, men begynner så opp til bussen i 5 minutter. Det er ikke veldig lang vei. Det ikke... Du får jo ikke lukke shaker på bussen, egentlig, for du bruker munnbind på bussen, da. Ja, selvfølgelig. Så jeg prøver å fly med maten før jeg er ferdig ut av døra, da. På tal om å sove, er du nøye med å få nok søvn? Ja, har det vært i hvert fall. I juletider så har det kanskje skridt litt ut, selv om jeg har jobbet ganske fort, så har det vel glidt litt ut utover kveldene. Det har det. Men jeg prøver nå hjertelig å være flink med det. Prøver å få en 28 timer i hvert fall ut i dag. Når jeg har fri, så tar det kanskje en time eller to lenger da. Det er viktig med søvn, så du har resultatene kommer, det er mulig å føle. Det er veldig utfordrende. Og er det natt-netter jeg får litt dårlig søvn, så tar jeg meg ofte kanskje en påvendig på en time på sofaen. Jeg kan prøve for trening. Så får jeg inn totalen i løpet av søvnivået. Ja, ikke sant. Og det er så digg det å legge seg på sofaen når du kommer hjem fra jobb. Og bare å ta en sånn høneblund. Å fy faen, det er så digg. Det er ikke så digg når du våkner, jeg har ikke helt skjønner hvor du er hjemme. Nei. Men det er godt det. Du kjenner det på trening etterpå, at du har fått en liten tid ekstra. Det hjelper opp til på. Du gjør det. Du gjør det. Bruker du noen sånn pre-workout eller noe? Ja, jeg bruker det. Ikke veldig sent på kvelden. Jeg har to typer PO. En PO med stimulanter, og så har jeg en uten stimulanter. Da. Uten koffein og sånt. Jeg bruker på kveldstid da. Det er ofte billig døktig på kveldstid siste, for jeg prøver ikke å trene helt når det er prime time. For vi har jo begrenset antall, vi kan være inne på gymmet samtidig, og jeg orker ikke stå der i kø. Liksom. Så vi er ofte på kveldskjøret og har trent det siste. Så da blir det jo en stimulanslig PO. Det er marginin og citrullin og sånne ting. Men. Ja, vi gjør det med stimulant. Det har jeg merkt selv at sånn, om jeg tar den etter klokka 2 eller noe sånt, da sliter jeg med å få sove, altså. Men nå legger jeg meg 9 på kvelden nå, da, altså. Åja, så på sånn. Nei, da er jeg akkurat sånn på trening. Også, 9? Ja, kan finnes det. Ta en økse 9 om kvelden. Å, helvete. Derfor nå i senere tid, når ting har blitt så det blir. Ja, fy faen. Når står du opp på morgenen, da? Jeg begynner å jobbe stort sett fra 10 til 6 om dagen nå, da. Så jeg kan jo søve litt lenger. Ja, ok. Ja. Det går greit. Jeg prøver ikke å dra sent og trene. Jeg begynner å bruke på 7, da. Det gjør jeg ikke. Nei. Man må jo bare prøve å tilpasse seg litt situasjonen som er nå, og gjøre det beste ut av det. Så blir det ofte litt sent trening og sånt. Hva med å trene før jobb, da? Jeg er ikke veldig stor fan av å trene på det. Det er sikkert, altså. Det er jo godt for hverdagen seg selv. Men jeg fungerer ikke om morgenen. Da må jeg bruke en time på tøye, og da må jeg stå klokka 4 om natta.
Du er skikkelig B-menneske, eller? Ja, eller kroppen er B-menneske i hvert fall. Ja, ja. Lettene på ryggen er B-menneske. Ja. Nei, jeg kan jo samtidig så absolutt må, men det er ikke noe jeg gjør. Det er ikke må, nei. Men du liker kanskje å få i deg litt mer mat, noen måltider ja. Før du går på trening også? Ja. Ja, ikke bare det, men at kroppen er bare i gang, og de beste øktene har, det er jo det øktene jeg har vært på jobb først, absolutt. Mm. Du kjenner kroppen er i gang når du får brukt litt, og det tar jo litt tid før du kommer i gang. I hvert fall min kropp med knær og rygg og alt. Så det er absolutt godt å få et par måltider og få kroppen i gang før man trener. Mm. Det er jo noen tilvendingssak som har tatt annet, men... Ja, ja. Jo, helt klart. Men, ja. Det med tanke på knær og rygg og sånne ting. For jeg vet selv, så ja, tidligere i treningskarrieren også, jeg var ikke noe flink til å høre på kroppen. Liksom, kroppen sa ifra at jeg hadde vondt i knæra, og jeg bare kjørte på med bøyen, tung bøy og det som var. Og det får jeg igjen for nå. Ja. Så nå er jeg flink til å høre på kroppen, men har du også blitt flinkere til å høre på kroppen at hvis knæra en dag sier ifra at det går bare ikke, holder du igjen den økten da? Ja, som oftest gjør jeg det. Det er jo noe man lærer når man først har skadet seg. Da. Det er jo... Det kommer alltid for sent enn jeg lærer om. Ikke sant. Det prøver jeg flinkere. Selvfølgelig av og til så kommer jeg å ta over. Jeg kan jo det. Kan ikke la sidemannen kjøre tyngre bøy. Det er ikke noe om. Altså, du har fortsatt litt sånn ego at du... Det skal vara någon kilo på stangen och ja, det må vara det. Det är artigt att lyfta det, absolut. Ja. Men då får man igen inte efter på. Då är det inte ont i knäna och kommer upp på toppen och tänka ja. Ja, jag känner till det där. Jag prövar undå det. Det fulla sen, men det är inte alltid det går. Nej. Jeg var jo oppe i Trondheim nå for noen uker siden, og du spurte jo om jeg hadde lyst til å bli med på en beinøkt, og jeg bare ønsker jeg kunne si ja, for jeg har alltid elsket å trene bein, men knæret er så fucka, så det jeg har jo sånn forkalkning i begge scener, ikke sant, så jeg går jo og tar sånn trykkbølgebehandling for det nå, for å prøve å få det bort, altså det har blitt litt bedre, men det er fortsatt langt ifra bra da, men... Jag hoppar en dag kunna få kört lite ordentligt tung böj igen för jag savnar det alltså för det bara att köra benpress och benspark det blir inte det samma. Nej, det blir inte det. Jag ska ju inte sitta och säga att man måste köra böj för att bygga bra ben. Nej. Men varför för de allra flesta då? Mm. Det är en väldigt fin övelse. Det är det. Ja. Alla basövelser är fina övelser så länge man inte har skada och klarar köra med fin teknik. Mm. Det är väl egentligen där det ligger. Det er absolutt flest jeg kan kjøre, så jeg må holde teknikken bra. Ja. Men det ser man på veldig mange at det ikke er tilfelle. Nei, det er sikkert og visst. Men just et bein, var det noe du begynte å trene direkt når du begynte å trene? For veldig vanlig er jo at man trener armer og bryst og ja, det som vises da, på en måte. Men kjørte du bein helt fra starten av? Ikke helt fra starten. Jeg hadde en liten bryst, tror jeg, da, som alle andre karer. Men jeg kom i gang med knæbøy egentlig i forsvaret da, hvor jeg var på rekrutten på Madla. Mm. Der var det jo bare befalene som var rimelig stor faktisk, og kjørte rett på 200 bøy og sånt. Hva såpass er? Det var egentlig der jeg fikk øye opp for beintrening da. Det var liksom noe, jeg må ikke snakke om det tidligere, det var bare ikke et tema. Mm. Og da ble jeg bittet på siden ganske fort egentlig på knæbøy, og tok litt tid før jeg fikk inn teknikken skikkelig da. Men etter det, da var det favorittøvelsen, og da var det enda favorittøvelsen. Så det er jo, jeg vil nok si det er knæbøy som har bygd opp bein og sånt, men nå da, i hvert fall basen til det. Mm. Ja. Ja, du har veldig bra bein. Veldig fine bein. Sånn, ja, fornøyd med. Sånn, når jeg ser, for du legger ut formbilder, eller hva skal jeg si, poseringsbilder ibland på Instagram. Mm. Og sånn, utifra hva jeg kan se på fysikken din, så synes jeg du har väldigt god symmetri eller du är väldigt jämn. Du har liksom inte någon muskelgrupp som är mycket större än någon annan och ingen som är mindre än någon annan. Du ser väldigt jämn och fin ut. Följer du själv att du har en relativt, jag ska säga, komplett fysik eller är det något du följer själv som du har lust att jobba mer med? Ja, nu kommer till jämnhet fysiken följer jag kanske på runt 80% akkurat nu.
Må jobbe litt mer med armer og bryst, spesielt kanskje, og kanskje litt dybde på ryggen bare, men det er jo sånne småting bare da. Mm. Men det har jo ikke alltid vært sånn. Beina har jo alltid vært et fortrinn for meg, stort sett. Og det viste så spesielt når jeg sitter i AF og også når jeg sitter i bygden, eller klassisk forrige gang da. Da var beina veldig overdominant. Mm. Og det er jo overkroppen hvor vi takler over med de siste årene. Beina, de kommer på en måte litt av seg selv da. Mm. Så jeg gjør dem det jeg bruker å gjøre, så gror dem. Så det er overkroppen jeg jobber med, men absolutt. Det har noe følt å ha kommet seg litt i hvert fall de siste par årene. Mm. Hva har du da med tanke på overkroppen, at, eller da du følte at eller beina svarte bedre på en måte? Har du vært nødt til å trene mer på overkroppen, fler sett, fler øvelser, eller hvordan har du gjort det? Ja, altså, jeg har jo det prinsippet at less is more. Selv om man skal jobbe med en muskelgruppe, så betyr ikke at man nødvendigvis må kjøre 20 set ekstra der. Det har veldig mye med øvelsesutvalg og teknikk å si, føler jeg. Sånn var det som jeg spesielt med bryst, for eksempel. Det lå med benkkassen og bare bounce vekk. Da blir kanskje sterk i punktet, men du gror ikke noe tissue av det. Nei. Og så det er egentlig det største delen av progressen, kan man si det på overkropp, det har vært teknikk for min del egentlig. Og kanskje vært andre øvelser som passer bedre og sånt. Mm. Så jeg føler ikke jeg har trent veldig mye mer, så jeg har bare trent bedre på det. Mm. Litt mer kvalitet i trening av det. Så det er egentlig det som har gjort alt omgangen min de siste 2-3 årene. Mm. Ja. Jeg prøver å gjøre så lite som mulig på en måte, og få så mye resultater som mulig. Du kommer til volum og sånt. Mm. Så har jeg mye mer å gå på i senere tid. Det du sier, øvelsesutvalg, er det noen spesielle øvelser som er liksom, hva skal jeg si, som vanligvis er sånn bra øvelser, men som du har valgt å kutte ut på grunn av at du ikke føler at de funker for deg? Ja, det er kanskje ikke så mange øvelser jeg har kuttet ut. Det er vel heller at det har endret utførelsen totalt på det. Blir mye flinkere med å kjenne faktisk at du har kontakt med den muskelen du trener. Ikke at det er alt for mega, men for min del så føler jeg hvertfall på brystet, som vi nevnte nå. Det er kontakt veldig viktig for min del. Så blir det bare skuldre, for jeg har litt overdominante skuldre i forhold til resten. Mm. Og da har de det som har sett tidligere, at de har tatt over den her stempis. Mm. Det blir jo litt over på brysttrening at jeg for eksempel starter med pekdekk eller kabelfly. Ikke som et pre-exos, men bare for å få litt blod i muskelen og få den til å jobbe litt. Mm. Så går det over på, i mitt tilfelle, skråbank som jeg kjører nå. Andre øvelse da. Mm. Og da kjenner jeg liksom fra første retten bare stanger at fiberne gir dem en gang. Mm. Det er veldig mye teknikk, føler jeg. Det ser jeg på det aller fleste, at det er veldig mye egoløsning. Du skal jo løfte så tungt du klarer, og det blir fort bare 3-5 reps. Og veldig mange av det er ikke sånn det bygger i kvalitet. Nei. Ja. Det føles det riktig. Mm. Så du kan si minst 8-10 repper, det er det du rekommenderer? Ja, eller jeg kan gå ned på 5 repper på baseøvelser da. Men det er jo fortsatt med god teknikk, det er ikke 5 bounce-reps liksom. Mm. Bruker kanskje et par sekunder ned da. Litt mer eksplosivt opp. Men det er alltid mellom 5-10 reps egentlig. Mm. Og du tenker, hva er det, hvordan formen er? Prøv å kjøre litt på dagsformen der da. Ja. Og med det også, jeg øker hver økt på enten vekt eller reps. Ja. Varierer du øvelser mye fra økt til økt, eller har du relativt fast, et fast program? Jeg tenker relativt fast. Jeg prøver ikke å bytte øvelsene selv. Det er veldig vanskelig å få progressive overlag hvis du bytter ut øvelsene hele tiden. Det eneste jeg kan være, jeg kan bytte for eksempel mellom skråbank fri og skråbank i smitten, for eksempel av og til. Men jeg kjører stort sett samme øvelsen hele tiden og prøver å bli god på de øvelsene jeg har, og jobber med de øvelsene jeg har. Det er jo egentlig det jeg lærte spesielt under koronanestenging også. Hold deg til basic og bli god der. Så kan du fylle på litt ekstra fløpp, som jeg kaller det, etter det da. Gjøre det enkelt, rett og slett. Det er ikke så hokus pokus å bygge nytt av. Jeg vet ikke. Det er selvfølgelig individuelt, men... Ja. Hva med mage? Trener du mage, eller? Det er veldig litt mage, trener. Burde kanskje vært litt flinkere på det. Kjørt litt i hvert fall, men...
det har ikke stått høyest på prioriteringslista, det har ikke det. Det er jo så kjedelig. Ja, det er det. Og den er jo der. Ja, ikke sant. Jeg føler ikke at mage til min er en svakhet. Men selvfølgelig, det er jo en muskel som alt annet, og henger det etter, så må man jo trene det. Men det er ikke noe jeg personlig har prioritert så veldig mye muskel. Og med tanke på at du kjører såpass mange, hva skal jeg si, basøvelser, knebøy, markløft, du får jo trent magen, ikke sant? Ja, man får i hvert fall trent kjernen da. Ja. Det er faktisk litt noen småting på obliks og sånne her, som går veldig i detaljer, man kanskje ikke får like bra, men det er ikke en svakhet til meg heller, så jeg har ikke prioritert det veldig høyt. Nei. Jeg føler jeg magen har skjedd, og det blir jo ikke akkurat dårlig psykisk. Hvis vi nå sier at du skal konkurrere nå til høsten, når, og om vi sier at NM er i oktober, når starter du da oppkjøringen til det? Oktober, det er vanskelig å si, altså. Jeg er ikke så stor fan av å kalle liksom, oppkjøring rett og sånne ting. Jeg føler det er noe jeg gjør hele året. Men jeg kan jo si at jeg starter kanskje å kutte litt ned på kaloriene rundt kanskje juni til det blir oktober, da. Mm. Må jo ta litt som kommer da, når dataen kommer ut og sånt. Men jeg liker å bruke litt god tid. Mm. Uansett hvor mange kilo som er, om det er lite eller mye, så er det greit å ha god tid. Det blir mye bedre, da. Det vises på scenen at du har gått litt lenger på det, så du blir tid på det, for å få det stresset, da. Så det kanskje var siste gang jeg konkurrert. Da ser fysikken veldig stresset ut, og du holder kanskje på vann og bikket samme resultat. Mm. Ja, så just det å være i form noen uker før, slik at man nå kan begynne å spise seg litt opp igjen. Ja, det er jo det artig litt med året. Ikke sant? Ikke kjøre masse tull i pikvik og sånt. Og... Nei. Men det kommer helt an på, i mitt tilfelle, hvordan jeg er vekt og hvordan klasse jeg blir havnet. Da. Hvordan jeg sitter uke blir, det er vanskelig å si noe om. Om det blir et helvete eller om det blir bare å gli inn, det får vi ta når det kommer. Ja. For å si det sånn da, du var 104 nå, sa du? Ja. Og du kan veie 80 kilo i Classic, så du skal ned 24 kilo. Det, man vil, så går det jo. Jo, alt går. Men selvfølgelig, det er jo mye vannverk og sånt som dropper i starten, men det er noen kilo å gå med. Det er jo det. Så, går ikke ned klassisk der, så går ned klassisk. Så, vi får ta litt før vi kommer. Vi får se hvordan kroppen er som dere på litt underskudd igjen og sånt. Hvor mye mer kan du veie i klassisk fysikk? Satt og så litt på telefonen her i sted. Jeg tror jeg kan være rundt 85, kanskje. Mm. 85-86. Ja, det er litt forskjell. Der kan være litt mer der, da. Det kan jeg. Ja. Det tror jeg var ganske likt både i IFB da, og i NCC. Jeg tror dette var ganske likt der, egentlig. Mm. Så... Ja, NPC, sier du. Er det noe du har vurdert å gå til NPC? Ja, kanskje på sikt. Jeg må jo være litt ærlig med meg selv og se hvordan jeg blir her først. Det er ikke sikkert det stort at går det over NCC eller Pro League, da, som det heter når det blir stort der. Da. Det er jo nivået av noen av verden. Vi så på Olympia for eksempel, med Bønset-gjengen der. Det er store folk, og du skal ha mye masse for å passe inn der. Også. Så må du ta det litt så det kommer, egentlig. Ha beina litt langt på jorda enda. Ja. Det er jo absolutt et mål på sikt, da. Det er viktig å ha mål, og gjerne litt store mål, ikke sant? Kan aldri sette seg for store mål. Nei, gjerne ikke det. De aller fleste som har vunnet, du kan ta Ronnie Coleman, for eksempel, som har vunnet en Olympia 8 ganger på rad. Han kom på siste plass i sitt første Olympia, og alle som er på han, og alt som er. Og du ser noe hvordan det gikk. Ja. Så... Det går det som man vil, men man må bare jobbe for det. Det krever seg noen, gjør det. Hva synes du forresten om Rami da? Absolutt en verdig vinner. Det var veldig artig å se at han faktisk kom inn i formen denne gangen. Det er jo det han har slitt med de siste årene. Det er jo det å treffe formen skikkelig. Massen er jo der uten bil. Ja, fy faen. Og 300 pounds på scenen, det er rett og slett viktig.
Det var artig å se han vinne. Ja. Det var kult. Satt jo timer hele natten, kompisen. Så kult. Det var veldig godt. Og egentlig fordømme med hele Olympien. Det var veldig bra det skjedde, eller i fjor da. Ja, det var det. Det var det. Spesielt med tanke på covid-situasjonen som enda verre borte i statene og ellers rundt om i verden der, og det som kjenner seg. Det var veldig kult det han gikk gjennom der. Jeg tror det er den beste line for den jeg har sett på mange år. I alle klassene, egentlig. Helt klart. Helt klart. Det var veldig kult å se. Det er jo noe å strekke til etter på lang sikt. Ja, ikke sant. Yes, vi har vært på i nesten en time da. Ja. Hva skal du gjøre resten av dagen? Nei, akkurat etterpå skal vi få i meg frokost. Den rakk jeg ikke. Jeg så du satt og... Jeg så du satt og drakk en shake. Hva er det for noe i den? Nei, det er bare vatten. Jeg bruker å starte dagen med en liter vann da. Ja. Og starte vann i taket. Det er også noe som jeg føler er veldig underrett. Det er jo vann i taket. Og det å starte og holde ganske jent gjennom hele dagen. Mm. Ja, passer du på å få i deg en viss mengde vann i løpet av dagen, eller? Ja, jeg har jo den shaken her cirka på en liter cirka. Mm. Ganske stor shake. Jeg prøver å drikke 5 tonn i løpet av dagen. Ja, såpass jo. Det går jo fort 2 tonner bare på trening. Så det blir jo bare 3 liter ellers for det på dagen. Mm. Drikker mye vann på jobb også, for du gjør 18 sent hele tiden. Og vann i takt, det har veldig mye å si til det gode. Det er jo vann og takt, det gjør at du får pump, for eksempel på trening. Mm. Så det har det jevnt takt i takt, og jevnt vann i takt, så slipper du vekk og gå opp og ned hele tiden. Hold deg litt ned hjem da. Mm. Jeg synes jeg lurer på den da, at man plutselig går opp, eller plutselig går ned, eller noe sånt. Mm. Ikke sant. Det er noe jeg er veldig nøye på både på meg og dem jeg hjelper egentlig. Vannetaket bør være bra da. Mm. Så du drikker uansett om du er tørst eller ikke? Ja, nå blir jeg jo stort sett tørst hele tiden, for jeg er jo såpass aktivitet på både trening og jobb. Ja. Men selvfølgelig av og til, så det er ikke sånn at jeg sitter og presser meg vann på liv og død. Nei. Du går fort ned 5 liter på en dag. Ja. For mener så går det sikkert 1 liter ekstra. Ja, ikke sant. Ja, men supert, Mathias. Er det noe du har lyst til å si sånn helt til slutt? Om noen har lyst på å få hjelp av deg til coaching og sånt, hvor finner man deg da? Det er bare å ta kontakt på Instagram eller Facebook eller noe sånt da. Via en DM eller noe sånt da. Og Instagram-adressen din er? Jeg skal legge ut link til det også. Ja, Mathias Fjellem, navnet mitt. Ja. Det var supert, Mathias. Tusen takk for at du hadde lyst til å bli med i dag. Ja, takk for praten. Ja, hyggelig det. Veldig hyggelig. Så jeg håper, eller jeg tror faktisk jeg kommer opp til Trondheim nå i slutten av januar for å mekke litt på Fresh-senterne. Så da får vi se om vi møtes på gymmet der. Ja, får ta oss en økt. Kanskje ikke beinøkt, men... Ja, det har vært skikkelig artig. Ja. Ja, det må vi få til. Det var vekkert. Helt klart. Det er litt nye fjertoppskinnen igjen. Ikke sant. Nei, men supert. Takk for i dag, og ha en fin helg videre. Takk for det.